Først får takke saksordfører for jobben og redegjørelsen som gikk gjennom forslag og det som opposisjonen står samlet om, og støtten fra Kristelig Folkeparti og Fremskrittspartiet på disse forslagene. Hvis en bestiller en flyreise eller en togreise, så tror jeg de fleste av oss forventer at vi får et avreisetidspunkt og en dato og et klokkeslett å forholde oss til. Det samme gjør det hvis vi bestiller time hos tannlegen eller bestiller time til kjæledyret vårt hos en veterinær. En får et klokkeslett og en time. Men er en pasient og har en så alvorlig lidelse at en har rett på en individuell fastsatt tidsfrist for behandling, ja, da får de fleste et brev i posten som forteller dem at i løpet av en måneds tid, eller hvilken måned en da skal komme inn på, vil en få en innkallelse til et tidspunkt i det nærmeste sykehuset. Det er ingen grunn til at en ikke også her skal kunne få et eksakt tidspunkt å forholde seg til, og dermed vite når en skal inn til behandling, og ikke minst vite om ens rettighet blir fulgt opp. Dette forslaget burde det vært helt uproblematisk for Stortinget sitt flertall å slutte seg til. Både Helse Vest og Helse Midt-Norge arbeider allerede med å innføre dette som ordning i sine helseforetak. Så kan jeg jo si at det er positivt, da vil dette skje. Men når Stortinget i dag stemmer ned dette forslaget, så betyr det altså igjen at det opprettes en ny ulikhet i Helse-Norge, gjennom at dette sannsynligvis i løpet av kort tid kommer til å være en rettighet som gjelder for pasienter som bor i noen helseregioner, men ikke for pasienter som bor i andre. Det andre forslaget handler om at en fra Stortingets side har gitt noen rettigheter som er viktige for de pasientene som har alvorlige lidelser, nemlig å få en individuell medisinsk fastsatt tidsfrist. Dette var en kampsak for de borgerlige partiene i mange år, og som ble innført når en fikk en borgerlig regjering. Men erfaringen tilsier at ordningen er viktig, den er god, men den fører til en del forskjeller, nemlig mellom de som følger opp sin rettighet, tar kontakt med Helfo, finner fram i dette systemet, og de som ikke gjør det av ulike grunner. Men det er ikke tvil om at kjennskap til systemet, en god fastlege, utdannelsesnivå og så videre har betydning i forhold til om en faktisk får oppfylt sine rettigheter. Og det er veldig spesielt at den har en lovfestet rett som en i så de grader en selv må ta ansvaret for blir fulgt opp. Dette er noe som en ikke kjenner i forhold til andre områder i det offentlige velferdssamfunnet vårt. Det vil være helt åpenbart riktig at det er helseforetaket som har plikten til å innfri retten, som også har ansvaret for å informere Helfo når en ikke er i stand til å kunne gi denne retten, sånn at Helfo umiddelbart kan sette i gang arbeid med å skaffe alternative behandling andre steder på et offentlig-privat sykehus i Norge eller i utlandet, sånn som faktisk retten for pasienten er. Det at den brukes pasientens selvbestemmelsesrett og taushetsplikt som et argument mot denne ordningen, mener jeg er å bruke argumenter som ikke holder. Det er fullt mulig både for Stortinget og eventuelt foreta justeringer i lovverk eller for regjeringen å justere forskrifter som gjør at en kan ivareta disse hensynene, for eksempel ved å gi pasienter, hvis det finnes noen pasienter i dette landet som vil ha reservert seg mot en sånn ordning, for eksempel en mulighet til å si at nei, jeg vil ikke bli hjulpet videre til behandling. Det virker noe spesielt, men det kan kanskje tenkes at denne pasienten finnes, og da burde det vært mulig å ivaretatt. Fordi hvis en ikke gjør dette, så vil en fortsette med et system som bygger opp under et helsevesen med større sosiale skiller. Det burde en ikke gjort. En burde ha stemt for disse forslagene. Men igjen, som også representanten Olsen var inne på, denne saken viser at det går et politisk skille i Norge mellom de borgerlige partiene, dagens opposisjonspartier, som alltid
har gått foran og kjempet for pasientenes rettigheter, og dagens regjeringspartier som alltid har slåss for systemet og systemets rettigheter.